Det var bra tema. Ja. Ja. Jeg måtte svare på disse spørsmålene til Blatten, så det må du også. Magnus, nå blir du 18. Gratulerer med dagen. Tusen takk. Hvordan føles det? Gleder du deg? Jeg gleder meg skikkelig. Det blir veldig gøy å bli myndig og kunne kjøre bil. Og så blir det veldig gøy med feiringen, da, og bli litt voksen. Og sånt. Ok, vi gikk jo på samme skole. Ja. I hvert fall før. Nå har jo jeg sluttet på skolen. Mm-hmm. Men hvorfor valgte du Elvebakken? Nei, det var jo litt fordi du gikk der, da. Og så hadde jeg vel lyst til å starte i et litt sånn nytt miljø. Hva liker du best med Elvebakken, da? Det må nok være folkene, og revyen er veldig fett. Har du vært med på revyen? Ja, en litt sånn low-key rolle. Det er mest for å være sosial og være med på det. Men jeg var med på Fest og Kos, så det var veldig gøy. Synes det var veldig gøy. Det er rivalen til PR, så det er egentlig... Jeg kan si at det var på PR, da. Ja, det var litt på PR også. Hva er ditt favorittdyr? Hun. Hva med favorittfilm? The Shawshank Redemption. Ok, favoritt TV-serie? Brooklyn Nine-Nine. Hva med favorittspill? Jeg må ikke si Minecraft. Jeg har vært her siden jeg var liten, så... Favorittsport? Må ikke være ski. Nå blir jo du 18. Hva tenker du står øverst på bucketlisten da? Å hoppe i fallskjerm blir veldig fett. Skal gjøre det med en veldig god venn av meg. Og det skal jeg få til. Det bare må jeg gjøre. Hva synes du virker gøy med å hoppe i fallskjerm da? Nei, altså du har gjort det. Det er jo å hoppe ut av et fly da, og hoppe at fallskjermen åpner seg. Ja. Det er jo sykt. Hva er ting du liker å drive med på fritiden? Ski og tennis og... Så jeg spiller jo litt videospill, og så henger jeg mye med venner, da. Ser jeg mye på film, og holder på å se gjennom hele Harry Potter. Du er også veldig glad i å ta bilder. Ja. Jeg husker på tur, når vi var på tur i sommer, så tok du masse bilder. Hva liker du best å ta bilder av? Natur, og sånn arkitektur, og litt sånn ting man finner, da. Du har et veldig fint bilde som er mitt favoritt. Det er det bildet du tok av den båten. Den båten? Ja, det er et veldig fint bilde. Det er veldig fint. Jeg har lyst til å ramme din og henge den på veggen. Hva er det beste med å være broren min? Oi, det blir vanskelig. Kom igjen, du kom på noen ting. Nei, det er en veldig kul søster som er veldig god på ski. Jeg har lært meg mye om liv og venner og litt sånn life lessons. Mm. Mye krangling på starten her, men vi ble gode venner etter hvert. Hva pleide vi å krangle mest om da? Når vi var små? Oi, det var mye forskjellig. Det var alt fra leker til at du ikke fikk lov til å leke med meg og mine venner. Og at jeg ikke fikk lov til å leke med deg og dine venner. Dabbingen på slottsbalkongen, hva holdt du på med da? Der gjorde vi rett og slett en veldig stor tabbe. En veldig gøy historie med at vi spiste mat før vi gikk ut på slottsbalkongen. Som ikke var så smart. Det har vi lært da. Det gjør vi aldri igjen. Fordi da hadde jeg liksom spist masse i... Jeg tror jeg var 5 is nede. Og så hadde jeg da fått sukkerkikket akkurat når vi gikk ut. Liksom jeg gikk ut og sa wow! Så syntes jeg alt var veldig gøy. Jeg husker neste 17. mai etter det. For dette var vel ikke på 17. mai, David? Nei. Så kom den 17. mai etter det. Da har jeg aldri sett så mange barn dabbe i barnetoget før. Nei. Det har egentlig ikke vært en greie, det. Nei. Har du noen forslag til spørsmål jeg ikke har stilt deg som du vil si? Hvilken bil jeg har lyst på? Hvilken bil har du lyst på? Jeg vet ikke. Tusen takk for intervjuet. Lykke til med 18-årsdagen. Tusen takk. Albine. Ok. Det håper jeg.